presidents hverdag. Norges Røde Kors er Stoltenbergs nyeste arbeidsplass, og det er vel ikke å ta for hardt i å si at effektiviteten hans på kontoret kan ta pusten fra noen og hver. Selv om jeg heter Torvald Stoltenberg, så er det klart at også jeg kan bli urolig over det som skjer rundt om i verden. At jeg skjønner godt at folk blir deprimerte og redde for at verden rett og slett går under en vakker dag. Men da er det viktig å være optimist. Og er det noe jeg ikke er redd for, så er det at verden går under i morgen. For husk, i Australia for eksempel, er det jo allerede morgen. Som president i Norges Røde Kors, så er jeg veldig klar over at kun hardt og seriøst arbeid reduserer lidelse i alle kriger. Vet du resten hvordan de spiller bingo i Irak? F-16, B-52 og AG-3. Jeg vil all vel, det er jo feil kors i det der. Har du sett sånn tull av det? Jeg stiller store krav til meg selv og til mine medarbeidere. Og for å bekrefte og befeste Røde Korsets ledende posisjon i verden, så er det særdeles viktig å være oppegående og årvåken hele tiden. At av og til så føler jeg meg så tjukk i huet at jeg kan høre når jeg lyster på, og det er ikke bra. Hei, sann jenta mi. Ja, jeg klarer som skal få penger. Hvis du bare kan love å stå her nede og vente, så skal jeg stinge på kontoret, og så skal jeg finne lommeboka mi, ok? Ja, det er nettopp sånn som dette som gjør at det å være president i Norges Røde Kors, det er litt moro. Som president for Røde Kors, så må jeg regne med lange dager. Og for å greie det, så er jeg nødt til å holde meg. Tenker du sånn? Når jeg kommer på jobb i morgen, omtrent samtidig med de andre, så har jeg allerede vært i aktivitet i mange timer. Siden en haug av møter og så videre. Men ofte så kommer jeg rett fra de siste nattmøtene, og da er det bare gyveløs igjen på kontoret. Man sier at data har gjort kontorarbeid mer effektivt, men jeg sverger jo fortsatt til den gamle måten å håndtere dokumenter på, fordi jeg føler at jeg setter mitt personlige preg på alle avgjørelser der og da på en helt annen måte. Det er teknologien sin, tenker jeg. Skal du ha en kaffe? Nei, takk. Apropos, det å holde seg i form. Det er mange som spør meg av og til, og det sier jeg noen sagt mange ganger. Du, Torvald, hvordan i all verden er med ryggen din? Den må være ganske sterk for å kunne tåle den enorme arbeidsbelastningen der å være president. Det er naturlig der for å holde meg i form. Blant annet så lærte jeg å bøye lindetrær med bare ryggen. Da gjelder det å få farten her, Høget. Da vil du se. Ja, det har hun ikke. Når jeg av og til savner det gamle miljøet og kollegen i utenriksdepartementet. Det hender at jeg tar meg en tur ned på 6. juniplassen, rett og slett bare for å hilse på. For liksom å kjenne. Forleden så kom det en bil fra den korrupsjanske republikk. En Dodge. De pleier jo alltid å kjøre Mercedes i min tid, det skal. Det synes jeg var veldig pussy.
Apropos biler. Vet du hva Jens sa til meg da han ble konfirmert for annen gang? Da sa han at jeg ønsker meg bare en radio, jeg fatter en sånn. Med sportsbilen. Jeg ledde mye av det, altså. Venner mine, så tror jeg at jeg ikke har mange feil som jeg kan kritiseres for. Faktisk bare to. Det ene er at jeg glemmer å barbere hårveksten i skjortesnippen min, og det andre, som gjorde at jeg kom meg unna min kjærpost. Så enten jeg er ute i naturen, eller befinner meg midt i bjell, så må jeg bare stoppe opp og spise frokost når det kommer over meg.